Hei alle sammen, og velkommen til min setup-video. I dag skal vi altså ta en liten titt på utstyret til Bye Bye. No pun intended. Ok, la oss sette i gang, folkens. Da må jeg bare... Det er greit. Dette er toalettet. Her sitter jeg og får mange av de ideene jeg får når jeg får dem. Dette er speilet, hvor jeg skammer over hvor dårlig Movember-bart jeg fikk. Dette er vasken, som jeg skal vaske meg i nå. Inne på rommet hvor magien skjer. Her har vi. Her har vi litt kake, eller pepperkake som det heter. Her har vi mikrofonen jeg bruker, som er en Blue Snowball med et lite popfilter foran. Den står opp og deler av mitt pensum, som jeg for så vidt ikke har åpnet enda. Her har vi journalistikk, her har vi norsk historie, her har vi den norske velferdsstaten, her har vi offentlig forvaltning, og her har vi det norske samfunn. Funker fint for å gjøre den litt høyere, sånn at munnen min skal være akkurat inntil her. Dette her er mitt headset. Veldig, veldig slitt Logitech G35 headset, men det er veldig kjekt og greit. Så er det den lille gyplingen her da. Det var forbaska vanskelig. Skal vi se hva det er da. Fractal Design Define R4 Black Pearl MIDI Tower Corsair 650 watts PSU, det er Intel Core i5 4440 faktisk, quad core 3,1 GHz. Colomaster Sidon vannkjøler, MSI hovedkort, Kingston DDR HyperX 1600 MHz 8 GB RAM. Så er det GeForce GTX 760 gaming 2 GB fysisk minne. Jeg vet ikke om det sa det riktig engang. Så er det en SSD på 120 GB, så de tingene jeg vil ikke gå fort, går fort. Og så er det en større vanlig SSD, nei SATA mener jeg, på 1 TB. Og selvfølgelig, det viktigste av alt, Samsung DVD Writer. For de av dere som synes det var interessant. Her er faktisk musikkprogrammet mitt, holder på å lage noe musikk, hør hva dette er. Det var trivelig. Disse her er jeg veldig glad i egentlig. Det er noe, jeg tror det heter Z4, er Logitech PC-høyttalere, som egentlig gir veldig, veldig god lyd. Jeg kan pumpe opp litt, hør det. Du tar det, altså. Gjør jeg sånn, så klager alltid naboen over og begynner å banke. Men de her jeg har hatt i høyttalerne, her har vel andre, stå bak her da. Skrevet så langt bak. De har jeg hatt siden 2004, tror jeg. Hatt i 10 år, og de har alltid funket. Her er en liten subwoofer under der. Der er søppelbøtta mi. Så er det en drittmus som jeg fikk sammen med en annen drittmus. Men det var veldig, veldig billig. Og det ser veldig fancy ut med alt det blå lys og sånne ting. Her er kontrollen til høyttalerne. Er det noe jeg har glemt da? Ja! Her er ovnen min, som holder meg varm. Telefonen min, den er knust. Det jeg leser før jeg skal legge meg. Senga, som jeg burde bytte ut for lengst, den er alt for liten, men etter at jeg kom hit så har jeg ikke byttet den ut enda. Stolen, som jeg sitter i. Rotebenken min. Militærhjelmen min. Kapsen min. Noen av klærne mine. Fler av klærne mine. Enda fler av klærne mine. En krakk. Skittenkleskurv. Nå trener litt grann med. Måler seg i god form, selv om jeg spiller PC hele dagen. Ok. Her er en stue. Med en skjorte i en sofa. Lysbryter. Vasken min. Salo. Komfyr. Stekeovn. Vannkokeren min. Kaffekokeren min. Frokostblandingen min. Olja mi. Krydderhylla mi. Lampa på kjøkkenet. Mikrobølgeovn. Trapp ned. Trapp opp. Med lyspære i veien. Oi, det var vakker shot. Ja. Det var setupen min, folkens. Vet ikke helt det om det er noe jeg har glemt. Da får dere bare si det i kommentarene, så skal jeg svare etter beste evne. Så nærmer det seg jul nå. Da vil jeg bare benytte anledningen til å si, som alltid, at jeg elsker dere. Men i tillegg så vil jeg også ønske dere god jul snart da. Jeg vil egentlig ikke lov til å si det før 24. desember. Jeg vet ikke, kanskje, kanskje ikke. Men hvem pokker vet? Sånn ser altså setupen min ut da. En siste tid på setupen. Det er flotte saker da.